fløya i grønt og rød som har på seg mørke årtrekkstrekter, men skal vel snart klar, stå klar med sine røde drakter. Vi har supportere. Da vi I gang noen få sekunder før klokka to her. Sunne Vatsale rå med bar. Lysål, fine finte. Fin innleggsposisjon. Slås ut. Avslutning der fra Nilsen. Klareres fra Villa. Går for skudd. Går helt inn til Villa som holder den. Masdal har litt plass. Legg den til rette for å se lang. Over Vatsale rå. Rett inn til... til Espås der på topp som får Maklik på overlappen også. Der kommer passingen. Maklik inne I boksen. Lysvold kommer inn og tror han prøver å få til avslutning. Nå det Kalibalik inn I feltet her. Kløringen går I play før en liten kollisjon. Ser ut som går bra med begge. Skal se om får avslutning. Gjør det fra distanse. Kjelland ikke fornøyd med hjelpen for I presset der fra lagkammeratene. Nilsen slår direkte I bakrom opp mot Espås. Espås kommer forbi. Espås får avsluttet. Espås sklir, som mest fornøyd. Det det røde sparker I gang andre omgang her. Relativt jevnt spilt første omgang da. Fløya hang godt med mot serieleder. Hun tok overgang til Fløya. Spilt for Fløya I både 2013 og... Kjorten, men skal vi følge med på angrepp til Røa her. Vatsale rå nok en gang. Kjeldal. Trar med seg den, slår ut. Ja, får vi avslutning? Gjør det. Rett på keeper fra Espås. Da blåser dommer Kristian Kristiansen av et hardt tilkjempet poeng for Fløya, mens Røa nok litt skuffet over å ikke få med seg mer enn ett poeng herifra. En tett, jevn og hard kjempet kamp mellom to lag som virkelig ikke hadde lyst til å tape.